Hei så folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. I dag så er det fredag, det er slutten på høstferien min. Å herregud, denne uka her gikk alt for fort. Skulle ønske jeg hadde en uke til i alle fall. Men uansett, i dag så er episode 2 av Zoon. Tusen takk for alle flotte tilbakemeldinger som dere ga meg på forrige video. Altså forrige Zoom-video, det setter jeg utrolig stor pris på. I dag så har jeg tenkt at vi skal manne litt renne. Vi skal manne litt renne, vet du. Siden at vi trenger litt kull, vi trenger litt iron, vi trenger litt gull, vi trenger litt diamanter og sånn. Så derfor må vi da gå ned i gruvene og finne oss litt mineraler. Eller som vi kan få bruk for å lage litt verktøy og litt armor og litt rustning og sånn. Så yes, det jeg skal først og fremst begynne nå, det er å da ta ned noen tre her. Fordi at vi trenger litt wood til å komme oss ned. Vi trenger det for å sette opp en liten base og slikt. Skal vi se om noen dropper det noen leaves her også. Jeg ser at det er veldig mange sånn, det er veldig mange creeper-hull her. Som her for eksempel, her har det expert en creeper. Og det er noe vi må i alle fall fikse. Det må vi. Vi bor i et fellesskap, og da er det veldig viktig at ting som det der da, blir fiksa. Så hvis ikke, så blir det jo ikke noe hyggelig å bo i et fellesskap hvor alt sammen er bare ødelagt. Det er jo ikke hyggelig. Alt sammen må jo være rent og pent og se ut som om vi skal bo her liksom. Men ok, vi planter bare, replanter bare her, så har vi alt inventoren vår. Vi skal gå et lite stykke. Jeg vet ikke hvor, hvilken vei vi skal gå hen. Nå springer vi akkurat, men vi kan vel springe bortover her først. Se at de har begynt å ta litt av fjellet også. Oi, de har begynt å lage en dør her også. Hva skjer nå? De har laget gruve også. De har laget vei opp. Ok. Her er det Thor og Starflame som bor. De bor oppe på denne toppen her. Her har de faktisk... her har de... farms litt sånn. De har i alle fall utsikten da. Over zonen. Og borti der er det vel... hvem er det som bor oppe der da? Det er Quality Muffin. Quality Muffin og Multiguru. Det kan godt hende altså. Det kan godt hende at de bor der. Vi får se. Hvis vi bare tar oss en liten tur bortover her nå, så finner vi det veldig fort. Eller finner veldig snart ut. Jeg ser i hvert fall at de har satt opp en veldig basic hus da. Det ser jeg i hvert fall. Det ser jeg. Nå skal vi se da, de har to inngangspartier her nå. Hvor det ikke var stort. Nei, det var ikke så veldig stort. Her er det, ok, mer klasse. Og her er det, aha, to senger. Jeg vet, det kan godt være at det er Koldmuffen og Multigru som bor her. Mest sannsynlig så er det vel det. Får håpe eller håpe på det. Men nå skal vi gå litt stykke unna. For at nå skal vi finne litt mineraler og sånn. Her er også noen creepers som expert, sier jeg. her går det ned. Damn, inn i ravine. Ok, men det er kult, det er kult. Så det vi skal gjøre nå, det er at vi skal forvandle alle OA-kod... vi skal forandre alle OA-koden her til OA-kod planks. Vi skal da lage oss et lite crafting table. Hvor vi først og fremst skal vi sette den her, hvor vi da må starte med å lage oss en pickaxe, det er ganske basic. Og så må vi lage oss en stone pickaxe, for det er noe vi trenger veldig masse. Jeg tror kanskje vi, vet du, jeg tror faktisk vi lager to stykker av dem også, siden at vi trenger det. Vi trenger det, så absolutt. Så lager vi også et sverd da, det kan godt hende at vi trenger ned i gruvene også, det kan godt hende at vi trenger. Så, da skal jeg... skal vi se her nå, skal vi gjøre sånn. Hvor jeg får en stone pickaxe til, og så må jeg ha et sverd. Et sverd sånn. Ok, så det er bra, det er bra. Da kommer vi oss i alle fall nedover. Jeg skal først ta med... må gjøre om litt plass her i inventoret mitt. Skal først komme over og ta kullet som er over på andre siden her. Kull må vi ha. Kull må vi ha, vet du. Det må vi ha massevis av. Så hvis jeg gjetter riktig, så er det ganske masse kull her også. Forhåpentligvis så er det veldig masse kull. Så jeg vet ikke hvor mange jeg trenger, men jeg trenger vel alt jeg finner. Rett og slett. Jeg prøver å ta med alle oresa som jeg finner, så jeg kan leve godt, rett og slett. Nå må vi bare få kloa i dere her, og så begynner vi å gå sakte nedover, for nå har vi fått tak i litt jern, sånn at vi kan lage noen pickaxe, som vi kan få litt emerald og litt sånn snaste ting av. Så nå må vi komme oss ned. Nå må vi komme oss ned, vet du. Ok, jeg går forsiktig ned i alle fall, for her var det veldig stort.
Ser jeg. Her tror jeg ikke å datt ned, for å si sånn, for da dør vi. Da dør vi. Det var veldig svært å vinne nå, faktisk. Det er kult. Det er awesome. Sånn, og der. Ok, da har vi i hvert fall kommet oss ned. Da er første akten ferdig. Nå er det en zombie her. Der er han. Ok, han får bare være på andre siden. Så skal vi ta kullet som er her. Så skal vi ta det. Vi skal også bevege oss litt nedover her etterpå nå. Skal vi se hvor det fører oss hen, for jeg ser ikke så veldig mange nødvendige mineraler akkurat nå. Her er det litt rom. Men noen forskjellige mineraler, vi skal ta med alt sammen som er her. Blir egentlig en ganske sånn kjedelig episode, skal du se. Kjedelig, vi holder bare på å mine liksom. Det er ikke noe mer enn det, men det er noe vi må ha. Det er nødvendig å mine. Rett og slett, det er nødvendig. Så det er en ganske nødvendig episode for å se, for å følge med, for å vite hvor jeg får tak i mineralene fra. Men vet du, har vi en stack nå? Vi har en stack nå, da vil jeg egentlig si at vi har nok av det. Kanskje vi skal ta med en stack og en halv stack. Sånn at vi er virkelig klar over at vi har nok. Sånn at vi ikke ender opp med å bare mine kull i hele episoden, for at kull er det jo overalt. Og med en gang vi får enchanta, så får vi garantert en fortune pickaxe, forhåpentligvis. Skal vi få mine sånn at vi får det. Og da har vi egentlig gjort det. Da får vi en 3-4 stykker hver gang vi mine en combo lock. Så da tenker jeg egentlig at vi bare mine en halv stack med coal, så sier jeg meg ferdig der med kullet. Så skjønner jeg 30, 31 og 32. Da har vi 1,5 sack. Ok, herlig. Og da må vi begynne å mine litt jern. For jern er noe vi trenger veldig masse av. Det tar jeg underlig av. Det tar jeg gjerne mange stacks av også. For det må vi ha. Det må vi ha, vet du. Skal se her nå. Vi må komme oss litt inn videre. Jeg tenker at vi begir oss på bortover dit, da. Så er det også at det er noe iron opp med lavaen her også, som vi kan få med oss. Så hvis vi bare stopper den, sånn som det her. Sånn at vi ikke dør hviler. Så kommer vi oss. Wow, jeg holdt på å kaste pickaxe min i lavaen. Med en liten feil. Shit, det var ikke omgjør. Det var ikke omgjør, og nå ble det mørkt her. Da bare lyser vi litt rundt opp. Wow. Skal vi se her nå, du ser noen zombier her også. Litt rundt skummelt av det. Forhåpentligvis så håper jeg ikke jeg dør, for jeg har ikke noe armor. Kommer videre mot meg nå. Nå hører jeg noen på øyne sammen med. Herregud, hva er det her for noe? Er det Walking Dead edition? Var vi her i sted? Hæ? Var vi her i sted? Nei, var vi her i sted? Hæ? Nå begynner jeg å bli litt sånn... Nå må jeg begynne å telle litt. Var vi her i sted? Det var noen torches sånn her, men hvordan kom de seg ned? Hvis de... Kanskje de har gravet seg... Nei, jeg vet ikke, jeg aner ikke. Kanskje det er noen andre som har vært der også? Jeg har ikke plass til ut torsjen her. Eller har jeg det? Nei, det har jeg ikke. Det har jeg vel ikke. Nei, det her er ikke meg, nei. Nei. Her tror jeg det er multiguro og multi... Og kvalitets... Kvalitetsmuffin som holder på å grave på tuller i trening rundt her. Det tror jeg. De har jo tatt med seg så mye jern, da. Da vet jeg. Oi, det var en flaggmus. Herregud. De har jo ikke utforsket den så veldig bra, da. Her var det veldig masse jern. Hvorfor tar ikke de med seg jern, da? What? Nei, nå synes jeg de tuller litt mye her, ja. Guttene der. To snålgutter. Her er det enda mer av... Her var en hule. Vi kommer oss videre. Det var en ganske stor og bra hule der her. Ganske veldig mineralrik. Her er den skeletten. Ok. Og se, ja, de har vært her. Jeg tror i alle fall det er multiguru og cold muffin som har vært nede i gruva her. De har ikke tatt med seg andre mineralene, det er jeg litt glad for at de ikke har gjort, for da kan jeg ta dem. sånn. Nå har jeg ikke så veldig mye orden i inventoren min, men det ordner jeg på etterpå. Så her hadde jo masse arven hele pakket her nå. Kanskje vi skal bi oss på å komme og sitte ned og legge ned i dybden på å klare å finne litt diamanter og sånn. Det tror jeg kanskje lønner seg. Vi skal ned her. Og borti der er det... Herre! Jesus!
fred Gud. Amen. Å, herregud. Det var sekundet. For jeg virkelig datt ned. Å, herre Jesus. Den saven da. Jeg saver den der. Å, herregud. Nå skjønner jeg bare av hjertepumpe. Å, herregud. Å, herre Jesus. Det der var nesten. Det der var nærmere for datt ned, ass. Ok, så vi skal ta med oss armene her. Vi skal komme oss på andre siden. Håper ikke jeg er noen zombies eller sånn på andre siden nå. For vi skal i hvert fall klare å finne en eller annen slags diamant, selv om de har vært her. Det er flink til, vet du. Jeg er flink til å finne diamanter. Flink til å finne veldig masse her, men diamanter tror jeg nok jeg skal klare å finne. Det tror jeg nok. For håp for det, herregud. Jeg har lyst på diamanter nå. Nå har jeg veldig lyst på diamanter, siden jeg har minet så utrolig masse. Da har jeg veldig lyst til å finne diamanter. Ok, så mitt spørsmål er nå, det er da om den her går lengre inn, og det gjør den. Det er i alle fall mitt syn, det er ganske greit. Du ser jo i alle fall at, nå, det går ikke så veldig mye lengre inn over her nå. Sånn her. Her er det ingenting akkurat nå. Vi skal grave oss litt inn, for det bruker, skjønner dere. Det bruker å være diamanter innover her, når du først har kommet deg litt annet med lavaen. Sånn så bruker det å være en del diamanter rundt her. Så det er litt triks. Det bruker som oftest å være diamanter veldig nært lavaen. Enten de er opp eller ned, det spiller veldig mye rolle, men det bruker å være det. Det kan godt være at den som har vært der før meg har tatt det. De har i hvert fall ikke tatt det. Jeg fant det. Og hvem er det som har vært her da? Se her. Jeg må jo ha vært der, men what? De har ikke gått helt. What? Jeg skjønner ikke. Nei, hvem er det som har vært her da? Er det Multiguro og Koltmuffin som ikke har tatt med seg diamanter? Hva er det for noe tull? Det er jo bare. Nei, det er jo. Nei. Uff. Guttene. Å herregud, nå føler jeg meg litt skuffet egentlig. Å herregud, kanskje de ikke hadde pickaxe, sa han ikke. Men i hvert fall, uansett, vi fant i hvert fall diamanter, det er jeg superfornøyd over, det er jeg veldig glad for. Det her er sikkert bare 4 diamanter, hvis det er en til her nå, nei ok, det er 4 diamanter, mest sannsynlig, for jeg kjenner gjerne Orsa, på hvordan de ser ut som. Skal jeg bare grave meg litt rundt her og se hvor mange det er. Er det egentlig mange av dere også som gjør sånn her, som liksom graver rundt diamantene for å se hvor mange det er? Det gjør jeg i hvert fall, ja. Ja, det bruker jeg å gjøre. I hvert fall nå da. Nå gjør jeg det. Men er mange av dere som gjør sånn her også, eller? Dere får kommentere det i kommentarfeltet. Det har vært superkult å se hvor mange som gjør det. Men i hvert fall at vi får et feed i måte. Det er superkult. Det er mega kult. Da får vi i hvert fall en pickaxe og en spade. Så det er stilig. Så skal vi komme oss litt annerledes opp. Vi skal også ta med oss redstone som er her. For redstone trenger vi før eller siden. Det var også noen som foreslo om vi kunne begynne å lage noen redstone-maskiner, og ja, det kan vi godt gjøre. Det synes jeg er en utrolig bra idé. Skal snappe opp noen ideer fra YouTube, siden jeg kan ingen verre ting om redstone. Kanskje dere kan noe om redstone? Jeg kan ingenting. Jeg liker å leve på den tradisjonelle måten, skulle jeg si. Men, nei, jeg kan ingenting om redstone, så jeg kan ingenting om redstone. Det kan jeg ikke. Det er jo ikke meningen, vi skal oppover. Hvorfor går det nedover når vi skal oppover? Åja, ok, vi kommer hit nå, ja. Åja. Ok, nei, men det er jo bra, for da vet vi i alle fall hvor vi er igjen. Jeg har sett, for da er vi bare rett opp her. Så jeg må si tusen hjertelig takk for å se på episode 2 av Zoen. Det har vært superkult å ha vært i gruva og mine til mineraler. Vi fant faktisk diamanter og skal kjefte litt på Cold Muffin og mulig gjøre at de er litt sløve og sånn her. Gutter! Så takk for å klikke igjen en tommel opp, det har vært superkult om du kunne gjort. Du får kommentere, så får du abonner, og så snakkes vi i morgen med en splitter ny video midt av Norvind. Ha det bra.